Hallais, hallais, välkommen till en ny episode. En vlaga vlaga med Kanikerun. Idag är det snö, se. Snö. Det blir första snödagen. Jag tänkte att vi skulle laga en liten vlogg av första snödag. Det blir inte så väldigt mycket att finna på då. Men vi ska nog köra oss en liten tur och lite sånt, sant? Ja, nickar hon. Ja. Och så är det lite sånt gott och fint lys ute. Så det är ju ganska nice egentligen. Bra, bra filmvär. Jingle bells, jingle bell rock. Då ska vi ut och köra på köpcentret och köpa de sista julgåvorna. Och så har jag ett litet biltips. Ett litet snötips när det gäller bilen, och det är kost hela bilen för du kör. Jag har sett väldigt många som kommer i första krysset efter att bilen är blivit lite varm, och så bara bromsar de, och så kommer all snön fram föran bilen. Och så är det väldigt många som är lite lata när de ska kosta bilen. Det är säkert någon som känner sig igen. Men jag kostar i alla fall hela bilen. Självklart är det kanske inte sån superbra att kosta över områdena där så det är lack. Men det viktigaste är att du kostar snön av alla vinduerna. Och att taket och pansaret är utan snö när du kör. Och du kan faktiskt få bot för det. Faktiskt. Så vet du vad det är? We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. We wish you a merry Christmas. Herregud, jeg gruer meg! Jeg liker ikke å gå på senteret, spesielt ikke i desember. Jeg sa jo egentlig at vi egentlig ikke skulle gå på senteret i hele desember i det hele tatt. Men nå ble det sånn at vi har ikke kjøpt de gavene vi skal enda. Så da, dette er fotobevis for at vi er på lagunen. Bling, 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 bling! Så da får vi gå och bruka några pengar där, vet du? Det är så lite folk på centret. Så dra på centret klockan 12 på tisdag. Helt fantastisk. Får jag se här, det är ingen folk. Åh, då var vi färdiga på centret. Åh, det var kämpegöj. Ja. Då blev vi akkurat kört förbi av en Passat politibil. Det var göj. Vi har jo sånn svart sivil Passat, så jeg hadde lyst til å bare legge meg etter så vi kommer oss frem i trafikken her. Men det var ikke så veldig greit. Så nå skal jeg bare hjem. Hva skal vi gjøre da? Skal vi gjøre noe mer spennende i dag? Lage mat. Lage mat. Vi skal lage mat i dag. Jeg kommer ikke på så mye mer å filme, men jeg kjøpte jo en sånn. En sånn, ser dere hva det er? Det er sånn LED-lys som jeg kan ha ut på terrassen.
som inte var sånt. Så det tänkte jag vi kunde filma mens vi gjorde det. Vi gör det, folkens. Multicolor, gange 80. Så det 80 lyspærer med forskjellige farger. Og så nå når det blir mørkt om et par millisekund, så kan vi ta og så tenne det på. Se hvordan det blir. Da begynner det å bli sånn høvelig mørkt nok til å kunne gå ut og tenne belysningen. Så det teller vi ned. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Og en ting til. Jeg har fått noen pakker i posten. Fra Spreadshirt. Og et eller annet weird pakke. Lurer på hva det for noe. La oss åpne og se. Jeg må gjøre det på kjøkkenbenken, fordi at det så dårlig lys i leiligheten. Kom her. Åpne. Jeg ser hva det for noe. Det kan ikke rønstikke. Fra Sticker App. Dette et klistermerke også. Ja, jeg fikk et Sticker App klistermerke. Og så var denne her for Spreadshirt da. Hva kan det være? Hæ? Endelig en ny t-skjorte. Er det noen som ser hva det er? Snikker en t-skjorte med. Livet begynner der veien slutter. Bakpå. Kult! Kult! God jul og godt nytt år. Da er dagen omme for dekanikeren og ko. Vi har vært på senteret, kjøpt julegaver. Vi kjøpte litt julepynt, så vi hang opp på terrassen. Og litt inne. Og så den julestjernen der oppe. Ser dere den? Ja, sikkert. Og noe lys her og der. Det var jo koselig. Og så fikk jo jeg stickers og snikker en t-skjorte. Yeah, yeah, yeah. Som jeg tok på meg med en gang. For å teste den ut. Når det gjelder stickersene, så er det bare til å gå inn på dekanikeren.no. På nettbutikken på nettsiden der. Så kan du kjøpe stickers hvis du vil. Så er det de to typer stickersen som du så i videoen nå. Det er de to jeg har tilgjengelig. Hvis du skulle ønske deg noen dekanikeren stickers. Så du kan henge på hvor enn du vil. Det var liksom det for i dag. Håper at dere likte videoen, selv om det ikke var så veldig mye bilting. Tusen takk for at dere så på. Husk å legge igjen en like og en kommentar til videoen. Og subscribe hvis du ikke har gjort det. Eller abonner da, som det heter på Norwegianes. Tusen takk for at du så på igjen. Vær snill med jentene. Vi snakkes. Ha en fin førjulstid. Ready?